alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Dette her blir min første video uten facecam. Jeg har allerede lagd en video uten facecam, så dere tror kanskje, hæ, men da blir jo ikke dette den første videoen. Jo, fordi den andre fucka opp. Og ja, hvis du lurer, jeg bruker OBS. So that's... I'm gonna get the... dere ser bra, ikke sant? Ja, dere ser min OBS. Ja, jeg har OBS her. Den stiger helt opp! Hvor er det? Fuck. Den stiger helt opp! Ja! Ja! Hvor skal vi dra? Vi drar døst i livet. For sure. Eller... Jeg vet ikke om jeg burde. Jeg har tatt 11 floating rings, ja, ok. That's not bad at all. Shotgun! I'm rich. And I have a shotgun, so I'm rich. I'm high. Jeg bare gleder. Johnny, you call Elva, this is pretty low. Tror vi det er skikkelig. Spider-Man. Everybody loves Spider-Man. He's the hero everybody hates, cause he's a spider and the old people don't like spiders. And okay, la oss snakke helt vanlig her, og jeg er sødd med. To make some action. Jeg hørte ikke hvor det er for langt unna. Så du den saven?
forsterkningen inni her. Det er bra, godt tegn. Got away! Og jeg går ut av sykkelen. Da må jeg ned i dust i... Da må jeg ned i dusten divet. Med shoppingkart da. Skal vi se. Influenza! I see. Au. Det var unødvendig da. Jimmy! I'm filming! Yeah. We go for Russia. Wow, nå må jeg få ut hos han. Sånn at det ikke kommer seg opp til der jeg er. Jeg ser at det er en som døde her. Hørte ut som et pump shotgun skudd. What a noob! What a noob! Så vi skal litt da, men... Klarer du dette, vet du? Det har dere gjort nå. Boom. Det er jo faktisk det dere gjør hele tiden, Emil. Det er å spille på senga. Nei. Å, der er den, du. Burde jeg flushe. Tror jeg tar og rusher her.
skal kanskje prøve på det. Ikke det kommer til å gå bra å rushe den her, men får jo alltid prøve. Men jeg tar ikke han her gønn. Du tar han. Åh. Poor guy. Herregud, vi er dårlige til å treffe hverandre da. Vi bare hopper.